Hvem som har inspirert meg mest, det jo min søsken, som viste at det var mulig å nå toppen. Deretter så har jeg blitt mye inspirert av andre. Lagkammerater, Tora Berger, ja, you name it, Marte Olsbu, Johanne Stignesbø. Det mange som inspirerer meg til å utvikle meg. Det å bruke litt tid på yoga og meditasjon og forberede seg, det viktig. Det alfa og omega å være klar i toppen i skiskyting, så jeg synes det viktig å få mine rutiner før hvert skirenn jeg går. Det å holde seg motivert, det har vel aldri vært et sånt superproblem for meg. Jeg har en indre motivasjon, fordi jeg har lyst til å utvikle meg og bli enda bedre. Så ingen kan ta meg på at jeg ikke har motivasjon. Fra utøver til utøver. Hva det som inspirerer deg aller mest?